Ut fra de treningskampene her i preseason, tror jeg. Ja, det blir viktig for de spillerne å vise seg fram her. Dette gjør Sarawi strålende. Meget spennende spiller med ballen nå. Han har vært god, altså. Det er ofte ut som han har alltid god tid med ballen. Veldig god med ball og gjør mye smarte valg. Flott spill. Sarawi igjen. Se selvtilliten. Ikke redd for å prøve. Sikker i bakrom. Sarawi vinner den. Han vinner det ballen nok en gang. Sarawi kan drive fremover. Det er en posisjon han liker. Det er det på. Men Vålerenga er mye mer aggressive. Se på Sarawi da. Og så godt press av Sarawi. Han lykkes også der, ung gutten. Flott gjort av Williamson. Sarawi rettvendt nok en gang. Hva skal det fremover? Ikke hjem. Ut på finne. Veldig direkte, Sarawi. Ser vi her nok en gang. Driver fremover. Inn i boksen nå, og så skyter han. Det er flott gjort nok en gang. Det virker som de har enorme tyngdepunkter hans. Ja, bare gli forbi der, og så prøver han ut på en slags tupp på avslutningen der. Rålinga tett. Vært god på trening. Sarawi rettvendt. Adresse. Ro det hele ned. Den grei, den. Susses igjen. Lekven. Sarawi. Bra gjort av Myhre. Sarawi. Flott gjort nok en gang. Ikke miste nå, det er viktig. Beholder ballen her. Stresser Hekken-spillerne nå, og de gjør feil. Sarawi. Flott gjort. Vi spiller med selvtillit her nå, Vålerenga. Se på Sarawi. Det er flott å se. Sarawi her nå, rettvendt. Fyre med venstre slegga si, midt på Abrahamsson. Jo, Dag Eilif er klar som Vålerenga-trener og har vært i den stillingen i 2 dager og skal allerede ut i sin første kamp som trener.